Jeg heter Nikolai Jarlsby. Jeg president i Redningsselskapet. For litt over 2 år siden fikk jeg påvist prostatakreft. Nå jeg helt frisk. Redningsselskapet samarbeider med Blå Sløyfe-aksjonen. Og kjøper du denne flotte blå vesten, bidrar du automatisk med 200 kroner til økt forskning og økt fokus på problemstillinger rundt prostatakreft. Støtt Blå Sløyfe-aksjonen.